Nå har jeg vært med Soleier idrettslaget helt siden 2004, og vi bygde jo den nye første kunstgrassbanen vår i 2005-2006, og det som har skjedd særlig de 6 sjau siste året nå, det har vært helt fantastisk. Og for meg så har det på en måte sett nye rekorder år etter år på ting vi har fått til som jeg ikke trodde vi skulle få til. Sånn at vi satt der med et eldre klubbhus, og vi hadde ikke så god infrastruktur og så videre, så det var helt fantastisk å sitte som jeg har fått til. Det er langt over det jeg hadde tenkt var mulig, ja.